Nå skal vi vise hvordan man stiller klokka på Victoria og Victor Power. Skru på displayet. Bruk menyknappen som sitter i midten her til å velge i menyen frem til du kommer til setting. Når du kommer til setting så holder du menyknappen inne i 3 sekunder. Og du vil få flere valg. For å skifte så bruker du symbolet med mannen som går, og du trykker frem til du kommer til Set Clock. Da kan du velge mellom å skifte mellom 24 timers og 12 timers system, eller selve klokka. Da bruker du den øverste knappen til å jobbe deg ned til selve klokka. Så velger du antall timer, den velger du opp og ned med plussknappen. Antall minutter trykker du en gang til på lyssymbolet. Velger antall minutter, opp eller ned, og når du er ferdig så trykker du en gang på knappen i midten. Da har du stilt klokka.